Jeg heter Mari Hasleinang, jeg 23 år, og jeg nestleder i ungdomsorganisasjonen Changemaker. Jeg begynte i Changemaker da jeg var 15. Først og fremst var det fordi søsteren min startet en lokalgruppe i Volda, så måtte jeg bli med. Fordi hun ville det. Men jeg har alltid brydd meg om klima og miljø, fordi en ser konsekvensene så direkte på kroppen. Da. Einang synes det mye bra tiltak man kan gjøre som enkeltperson for å minske utslippene av CO2, men mener at endringene må komme på et større og mer strukturelt nivå. I mitt perspektiv så er det viktigste å jobbe politisk, fordi en ser igjen og igjen at det ikke strekker til. Jeg har vært vegetarianer i 5-7 år, men det har ikke reddet verden. Det er mitt engasjement politisk som fører til mest endringer. Hun er veldig positiv til det store engasjementet rundt klima og miljø den siste tiden, og var selv i Oslo sist fredag. Jeg synes det er helt fantastisk. Det var faktisk helt rørende på fredag. Vi hadde sovet utenfor Stortinget natt til fredag sammen med 100 andre, og våkna opp til at det strømte flere og flere folk inn i gaten. Det er ikke bare unge folk på min alder, men det er barn i 8-9 års alderen, og voksne som følger deg, og det er helt fantastisk, rett og slett. Hvor lenge kommer du til å fortsette med å engasjere deg innenfor dette, så mye som du gjør? Så lenge jeg må. Så lenge det skjer noe. Det går ikke an å gi opp noe.